Vi har nok alle sammen oplevet det, som jeg viser her. Det er når det hele går galt. Når maskinen lager hoppesting, eller den snurper sømmen sammen, eller den overhovedet ikke syr. Hva kan vi gjøre for å redde situasjonen? Det skal vi se på nå. Det vi skal titte på er hvordan man kan søke feilfinning på både symaskinen og overlocken, sånn at vi kan selv fikse det som er problemet. Vi har jo forskjellige typer symaskiner. Denne typen har en CB-griper stående, og denne har en 9-hook, eller 9-griper. Overlocken er jo konstruert på en helt annen måte, så vi skal se litt på de utfordringer som er på de forskjellige maskinene. Men det beste av det er jo at rent faktisk så er 90% eller 95% av tiden nålen og tråden og ikke maskinene som er problemet. Det finnes jo mange forskjellige typer feil vi kan oppleve når vi syr. Det kan være at sømmen ikke ser pen ut, det kan være at den er for stram, det kan være at tråden ryker. Men jeg tror kanskje for de fleste så vil hoppestingene være det mest irriterende. Så la oss starte med å se på dem. Ok, det er noe jeg nesten gir opp, fordi jeg skulle lage en feil, og jeg har gjort alt hva jeg kan for å lage en feil. Jeg har ødelagt nålen med denne, jeg har trådspenningen på maks, jeg har satt undertrådspolen feil vei i, men allikevel så syr maskinen perfekt i jersey, i sånn dukstoff, i vanlig bomullstoff, og i det her mega stretchy stoffet. Så hva jeg skal gjøre nå for å få hoppesting, det vet jeg ikke. Så omsider har det lykkes oss med en viss smule innsats å fremprovosere et hoppesting. Normalt så er det jo sånn at hoppestingene kommer jo ved bruk av feil nål til det materialet du har valgt, at nålen er blitt skadet, eller at den ikke er satt riktig i maskinen, eller at det er en dårlig kvalitet på nålen. Hva er det vi skal gjøre når vi får disse forferdelige hoppestingene? Jo, det første det er å ta en titt på den nålen som du har valgt. Passer den nålen til det materialet du syr i? Er spissen tilpasset til for eksempel dette materialet som er veldig stivt og belagt med plast? Hvis vi har en nål med veldig avrundet spiss, så kan den ha litt problemer med å trenge gjennom dette stoffet. Og det innebærer at nålen vil få vanskelig for å kjøre ned, og overtråd og undertråd, de klarer liksom ikke helt å fange hverandre som de skal gjøre. De skal helst gjøre sånn, og tillegg så skal du ta en titt på den tråden du har. Er det en tråd som når du drar i den føles nesten litt elastisk, så kan du tenke over at når den kommer i mellom trådspenningsskivene, så vil de trykke så hardt sammen at tråden faktisk vil strekke seg litt ut, men kanskje ikke strekke seg tilbake, og det gjør også at vi får disse hoppestingene. Så hvis du opplever hoppesting, så vil du kunne hjelpe på det med øyeblikkelig å skifte til en nål med større nåløye, det vil si tråden glir lettere igjennom, og da er det enklere for maskinen å få over- og undertråden knyttet sammen. Ok, så gikk det jo helt galt etter all den innsatsen vi gjorde. Vi sydde i riktig mange lag stoff, og jeg sydde vel også ganske hurtig, og det endte med
en knekket nål. Vet ikke om du kan se det her nå. Der er den. Og den sitter stadigvæk i materialet. Hvis du ser, så har den et helt rent brudd. Det vil si den er ikke bøyet, og det er en veldig god ting, fordi da skader den ikke symaskinen. Når den knekker av sånn som det her, det er et typisk tegn på kvalitetsnåler. De litt billigere nålene, de vil kunne bøye seg, og da har man mer problemer med nålstangen her oppe, og resten av maskinen oppe kan komme litt ut av posisjon. Det jeg skal gjøre nå, det er at jeg er ganske enkelt skal ta nålen ut og sørge for å sjekke inne i griperen at ikke det ligger noen løse deler der inne. Så starter jeg med å holde litt i denne nålen. Skal vi se om vi bare lar den ruse ned her nå. Sånn, tar jeg den ut. Det var den ene delen av nålen. Skrur litt til igjen. Og så forsøker jeg å se om jeg kan løfte denne her opp. Ja, det kunne jeg. Og den ser ganske hel ut. Men la oss for sikkerhets skyld sjekke om det har kommet noe inn ned i griperen. Nå har vi fått fjernet nålen, og jeg vil sjekke at det ikke ligger noe mer inne i maskinen. Og tar ut spolehuset på denne måten, og trykker inn på siden, sånn at jeg kan ta ut selve griperen, som ser sånn ut. Det neste jeg da kan gjøre er å gjøre ren maskinen, sånn at det ikke er noe lo, og også titte etter den nålespissen eller noe fra nålen hvis den skulle ligge her. Sånn, så setter vi griperen inn igjen, og den skal bare settes på plass på høykant her, og kan være greit å hjelpe til med en finger. Det er sånn at hvis den ikke er riktig på plass, så får man ikke lukket denne her. Det kan være en god test, og den var på plass nå, og vi kan sette spolekapselen inn igjen. Trykker den hele veien inn, så det hører et lite klikk, så den sitter godt. Og så har vi stingplaten, som vi også setter på. Vi kan dra litt tråd ut, sånn. Så er vi klar til å sette på foten igjen. Og ikke minst å få en ny nål i maskinen. Og tenk på at du ikke skader nålen på vei inn i maskinen. Fordi de kan jo være følsomme, men det er ikke det vi har opplevd nå. Så prøver vi nå denne gangen å tre maskinen riktig, for det hadde jeg jo ikke gjort da vi skulle teste alle mulige feil som kunne skje. Og så har vi det hele på plass her nå. Så har jeg fått satt en ny, god, frisk kvalitetsnål i maskinen. Men jeg har fortsatt tredd den litt feil. Hvis du ser her, så har jeg den rundt om trådspenningen på maskinen når vi egentlig skal spole under tråden. Så den tar jeg ut nå. Jeg har også stadigvæk veldig høy overtrådspenning. Den er helt oppe på 9. Stiller den ned der hvor den røde streken er igjen, så jeg ikke får så mye trådspenning på tråden. Her inne så hadde jeg også satt spolen feil vei i spolehuset. Spolen som vi ser her nå, den går mot solen. Den skal jo selvfølgelig gå med solen. Snur den bare, og når jeg drar i den her nå, så ser du at den går med solen. Den veien her skal den gå. Så inn igjen med den. Og så har jeg også tilpasset litt grann nålen til det materialet som jeg skal sy i, som er et stretchmaterial. Og da har jeg også valgt en ballpoint-nål som legger riktig gode sting på stoffet. Så nå har jeg gjort
alle mulige ting med symaskinen, så den skal gi perfekt søm. Men det kanskje en ting jeg skal tenke på, og det når jeg skal sy, hvilken hastighet jeg syr med. Jeg tror at jeg sydde nesten litt over evne i sted. Jeg sydde utrolig hurtig, og det som skjer når man syr hurtig, det at man kommer til å trekke stoffet litt mot seg kanskje, og det betyr at nålen når den går ned, at hvis jeg drar for mye stoffet, så kan den gå ned, og så kan jeg faktisk dra i stoffet, som gjør at nålen går i stykker. Og hvis man ikke har en god nål, eller har en skadet nål, så vil man få det problemet som vi fikk med at nålen knakk. Noen ganger så får vi noen sømmer som ikke er pene. Ofte så kan det være løkker under stoffet, eller vi kan få løkker eller øglor over stoffet. Og atter andre ganger så er det kanskje ikke noen søm som dannes i det hele tatt. Og la oss se på hvordan det ser ut. Skal vi se. Her har vi en søm nå som... Ja, den ser vel ganske ok ut på denne siden, men om vi vender om og ser på baksiden, så vil du se at det noen ganske store løkker som ligger der. Det vil si at overtrådspenningen er veldig løs, og undertrådspenningen er veldig stram. Og jeg kan rent faktisk gjøre sånn her, og dra hele undertråden ut, og så ender jeg opp med å ikke ha noen søm i det hele tatt. Nå er det jo en del ting som har gått galt for meg og den sømmen vi så akkurat. Jeg har ingen trådspenning overhovedet på overtråden, og så har jeg på undertråden, så har jeg i tillegg til å ha den riktig vei, så har jeg også tatt tråden igjennom det lille øyet på spolekapselen. Og det innebærer at jeg får litt ekstra trådspenning. Så denne har veldig høy spenning, og min overtråd har veldig lav spenning. Og det gjør at styrkeforholdet når de knyttes, det blir helt feil. Og det innebærer at vi får løkker, og her nå så dere at i verste fall så kan man få en søm som faktisk ikke holder i det hele tatt. Så når du opplever løkkesting eller øglor på sømmen, så ta bare og sjekk. Er det noe som har forsøvet seg med overtrådspenningen? Eller er spolen satt riktig vei i spolehuset? Juster også litt i forhold til den sømmen eller det materialet du syr i. Kanskje det skal være en liten justering i forhold til om det er veldig tykt eller veldig tynt materiale. Det du kan huske på, det hvis du ser overtråden, går igjennom og synes på undersiden, så øker du litt på overtrådspenningen. Om undertråden kommer opp og på oversiden, så senker du overtrådspenningen litt. Så har vi kommet til det at overtråden ryker eller går av, og det kan jo være utrolig irriterende, spesielt hvis man syr en dekorsøm, eller syr i noe materiale som det ikke er så enkelt å skjøte eller lappe sammen den nye og den gamle tråden. En ting jeg vil anbefale, det at du hele tiden lar tråden ligge, sånn som jeg har lagt den ned på den vannrette spolepinnen. I tillegg er det viktig at du velger den stopperen som passer til den størrelse trådrulle som du har her. I tillegg så er det viktig at du trykker den helt inn, sånn at selve trådrullen ikke får lov å røre på seg. Mange bruker denne i stedet, og det er jo fint, men jeg skal vise nå hva som skjer når du for eksempel syr dekorsømmer. Så er det litt kjedelig noen ganger, det tar litt lang tid, og derfor så trykker vi gassen i bunnen og syr fort, og da syr vi også litt sånn, litt i forskjellig tempo. Og hvis dere ser nå hva som skjer med tråden,
så er det litt tråd som den danser liksom og lever sin egen liv, og det innebærer at det er veldig lett for tråden å henge seg fast i noe, og det er på den måten at den ryker. Så bare ved å sette, oi, her har jeg fått mange ganger rundt, så jeg setter den ned her i stedet, og trykker den sånn at den sitter helt inntil, og så har jeg en mye større sjanse for å unngå trådbrudd. Hva er det så som kan være feilen når det er undertråden som går av hele tiden? Hvis du tenker på da jeg sydde og knakk nålen i sted, så var det nok fordi jeg holdt stoffet litt tilbake og nålen gikk litt skjevt nedi. Det kan ha vært at jeg har skadet stingplaten litt, kan ha fått et lite hakk som gjør at tråden, selv om jeg har skiftet nål, at tråden hele tiden gnager litt i åpningen på stingplaten. Så da kan man ta den av, titte litt på den, kanskje prøve å polere litt, eller så må man i verste fall investere i en ny stingplate. Vi har nå forsøkt å gjøre det aller beste vi kunne for å provosere frem de forskjellige feilene. Men heldigvis er jo maskinen veldig godt laget. Det er metall i maskinen, både stingplaten og inni maskinen. Og det innebærer at når vi har herdet stål, som er herdet to ganger, så tåler det ganske mye før vi får et problem. Nå har vi jo hørt litt om hvordan feil kan oppstå. Og så vil jeg gjerne snakke litt om hvordan vi kan forebygge feil. For det er veldig ofte at jeg både ser og hører at folk ikke tar så godt vare på maskinene sine. Vi syr og vi syr, men vi glemmer å gjøre de rene, og vi glemmer å gi de olje. Og bare ved å gjøre de rene og gi olje sånn ganske ofte, så har man faktisk forlenget symaskinen eller overlockens liv med veldig mange år, pluss at du får en maskin som syr pent hele tiden. Vi skal derfor se på hvordan vi gjør ren maskinene og gir de olje, og da vil jeg også snakke litt om at det finnes forskjellige typer olje til de forskjellige maskiner. Det som er litt viktig å vite, det er at det er ikke likegyldig hvilken olje du bruker til din maskin. Denne maskinen her, og alle som ligner på den, pluss overlockene, de skal ha denne oljen, eller det er den lille tuben som følger med til den maskinen. Eller så kan man da ha en litt større tube. Det som er viktig er at man har en olje som er syrefri. Denne lille pennen her, den er jo fantastisk smart, men den er beregnet kun til 7-serien og 8-serien. Det vil si den er beregnet til de maskinene som syr med 1000 sting eller mer i minuttet. Denne oljen er litt tynnere, fordi at vi får høyere hastighet på maskinene. La oss starte med å plukke maskinen fra hverandre, og tar ut spolehuset, trykker inn på siden for å løsne selve griperdekselet her, og så tar vi griperen ut. Og vi gjør selvfølgelig ren maskinen, og vi kan også ta løs stingplaten som vi viste tidligere, og foten kan også komme vekk. Så vi får gjort grundig rent, og så er det viktig. Det stedet som man kan olje, det er ovenpå den litt skarpe kanten som ligger oppå her, fordi den ligger imot noe inni maskinen her, sånn at det blir metall på metall. Og det som er viktig, det er at når man bruker den oljen, det er at det er én dråpe. Det er ikke to, og det er ikke tre, men det er én dråpe som man smører på her, som man smører frem og tilbake bare. Og hvis det blir for mye, så er det faktisk ikke av det gode. Så hvis du kommer til å si plopp, så tørk det vekk og sørg for at du får én dråpe i stedet. Det er mange som har investert i en overlock for tiden, og da skal man ikke glemme at den også skal ha olje, og den bruker den samme oljen som symaskinen vi så på. Og oljen,
Den skal vi ha på først etter at vi har gjort den grunder igjen. Inni overlocken så blir det jo fantastisk mye stoff og lo og ja, ganske mye morsomme ting. Og hvis vi får olje i all denne loen, så blir det til en kjempegrøt. Så først gjør det ren, og jeg har laget en video hvor man kan se at jeg faktisk bruker støvsugeren, dammsugeren, til å suge ut. Og da viser jeg også hvordan jeg løsner stingplaten og tar alt som er av løse deler ut først, og så kan man støvsuge. Et tips vil være over selve munningen. Hvis man er litt nervøs, så kan man trekke en vanlig nylonstrømpe over, så er det ingenting som forsvinner inn i støvsugeren. Men det viktige, det er også å titte inn i dekselet. Her står det faktisk to steder oil, og det er de eneste to stedene som skal ha olje. Og det er disse bevegelige delene her. Dere vil se det når jeg kjører opp og ned, så ser dere at her er det metall på metall. Så ta en titt på videoen som vi har lagt ut, og du vil se hvordan du skal rengjøre og olje overlakken også. Nå sitter jeg med 7-serien, og den skal i likhet med 8-serien ha olje fra denne pennen. Og et av de spørsmålene jeg nesten oftest får er, hvor ofte skal den ha olje? Og det er jo mange som vet at den har en slags olje, altså det kommer opp et symbol som viser at den skal ha olje. Det du skal tenke over, det er at dette symbolet, det kommer opp på bakgrunn av hvor mange sting du har sydd. Så den tar jo ikke høyde for om for eksempel et stoff suger litt ekstra olje, eller at det blir litt tørt av andre grunner. Så bruk sunn fornuft, eller bruk ørene og hør om maskinen går hardt, fordi den skal ha oftere olje enn du tror, fordi denne oljen er tynnere, fordi den kan sy med over 1000 sting i minuttet. Denne pennen er jo utrolig deilig, og det beste med maskinen, den har faktisk oljereservoarer som vi skal fylle opp. Og nei, de er ikke her, eller her. De hullene skal ikke brukes til olje. Jeg skal nå vise hvor oljen skal ned. Og husk, selv et reservoar skal kun ha én dråpe olje. Kun én. Jeg skal nå vise hvordan jeg gjør for å ta ut griperen og gjøre klar til å gjøre ren og smøre maskinen. Og denne maskinen er så stor at det er vanskelig å holde den med en hånd, så jeg har tatt hele fotpedalen av, altså ikke har den i strømforsyningen her. Så vipper jeg bare maskinen tilbake og legger den under, så har jeg fått en god måte til å både få oversikten over hva som foregår inni griperområdet, og det er også enklere når jeg skal sette ting på plass igjen. Det første jeg gjør er å ta av foten, og så trykker jeg ned på sirkelen her bak, bare ned med en hånd, og løfter stingplaten av på den måten. Jeg tar ut, trykker inn så jeg får ut spolekapselen. Og det siste jeg gjør er å løse ut fjæren som er her. Og så kan jeg ta ut selve gripen som ser sånn ut. Det er jo viktig å gjøre ren maskinen. Ser det er litt støv. Og det du skal huske er at man aldri skal kjøre blåse med trykkluft inn, fordi da forsvinner det denne veien inn og inn i maskinen. Mye bedre å ta støvsugeren eller noe annet og få ting ut og gjøre ren hele veien rundt her nå. Her så finnes det et av oljereservoarene. Der ligger det en slags filt nedi, og her skal vi dryppe en dråpe olje. I tillegg så har selve griperen også to oljereservoarer, det vil si den har en filt på denne siden
og en filt på denne siden, som skal ha en dråpe og en dråpe. Og det er jo bakgrunden for at vi har denne veldig spisse, fine, det er at vi da skal kunne klemme ut en dråpe. Nå skal vi se. Er du klar å se det hvis jeg holder det sånn? Da kom det en dråpe. Og en dråpe. Og grunnen til at det er så viktig at det bare er en dråpe, det er at dette fordeles rundt i maskinen når den syr. Og hvis det blir for mye, så kommer det til å komme ut i andre deler av maskinen. Det neste jeg nå skal gjøre, det er der hvor de fleste har litt utfordring, og det er å få satt den inn igjen. Der skal man øve noen ganger. Og det gode er at Bernina har laget det, så det er laget med en magnet, som gjør at hvis man titter på disse små som er her, så passer de til de hullene som er her. I tillegg så har vi dette hullet her, som passer til den der. Og hvis vi da starter med å sette den ned på denne måten, så liksom setter rumpen inn, eller numsen inn, så vil den suges nærmest på plass på den måten. En annen grunn til at jeg har satt fotpedalen under, er at jeg da har en god vinkel, som gjør at når jeg får satt nederdelen inn, så kan den nesten bare vippes opp på denne måten. Så lukker vi igjen, og kan sette inn spolekapselen, og eventuelt dra av, oi, det var litt levende, dra av litt tråd. Skal vi se. Sånn, og så setter vi det hele på plass igjen. Sånn, og foten. Og så er vi klare. Når vi nå har tatt stingplaten av, så kan det være en god idé å sjekke kniven. Kniven finnes her. På min maskin nå er det ikke noen særlig trådender, men her kan det ligge trådender på tvers på denne måten. Og hvis man ikke får de fjernet, så kan det være sånn at kniven ikke kan utføre det arbeidet den skal, det vil si å klippe tråden. Så vi går nå inn i setup, så vi skal gå opp på skjermen. Og setup, det er jo disse små tannhjulene. Og her har vi symaskinen på skjermen. Og så skal vi velge verktøyet. Og vi skal velge å gjøre ren. Og da kommer vi inn i denne menyen. Og her står det at for at man skal kunne gjøre ren kniven, så skal man ha den skjøvet frem, så man kan komme til. Og det gjør vi ved å trykke på linket her. Så det trykker jeg på, da kommer det til å blinke til litt grann med en, se, der, blinket det til. Og så står det at vi skal trykke på automatisk trådavklipp, det vil si saksen her. Nå skal jeg prøve å gjøre det så vi ser hva som skjer. Jeg trykker på den. Og da så dere at det gikk frem her nå. Da kan man ta enten børsten. Og normalt så vil jeg bruke pinsetten, for da vil det ligge tvers over her, så vil det ligge tråder, som man da bare tar ut på denne måten, som vanlig med en pinsett. Og når vi er fornøyd med det, så skal vi jo ha den kniven til å gå tilbake igjen. Og da titter vi opp på skjermen, og ruller ned til neste steg. Og det er at den går inn igjen. Det samme, trykker på linket, så det blinker til litt.
Og så trykker vi på saksen igjen. Og da er kniven gått tilbake igjen. Overlocken, der kan man godt si at man har double trouble, fordi vi har to nåler og fire tråder som vi skal få til å fungere sammen med en kniv, og sammen faktisk med en matare eller transportør som består av to sett tenner. Det innebærer at det er mange ting vi kan justere på, og hvis vi ikke får justert det riktig, så blir det feil. Det deilige med overlocken, det er at den er en ren mekanisk maskin, så hvis man følger oppskriften og justerer inn og trer den riktig, så fungerer den supergodt. De aller fleste feilene som vi opplever med overlocken, det er fordi den ikke er tredd riktig. Og vi har nå hatt den her litt frem og tilbake, og jeg vet ikke om du kan se, men vi har fått ganske mye uorden i trådene. Det kan jo være fristen å bare dra de litt tilbake og håpe at det går bra. Sannsynligvis så vil vi spare mer tid på å bare ta trådene ut og tre den om igjen, fordi da vil vi ikke få problemer underveis. Dette så litt mystisk ut. Den ser fin ut fra denne siden, en helt vanlig firetrådig overlock. Men på baksiden så er det liksom som om den legger sømmen litt rundt. Det jeg kan prøve å justere for å få sømmen til å bli bedre, det er selve kniven. Hvis jeg flytter den lenger vekk, så vil jeg få mindre stoff inn i sømmen. Så la oss prøve det. Vi ser det så den andre veien. Så prøver vi. Skal vi se her. Dette var jo så et godt eksempel på at det blir jo egentlig ikke penere enn det man legger i av krefter eller innsats. Og det å sitte og sy fra siden sånn, det vil si jeg har null oversikt over hva som skjer, og det hele ser litt merkelig ut. Og fortsatt så ser det veldig, veldig underlig ut. Og hvis jeg nå skal gjøre noe som vi alltid skal gjøre når det ikke blir helt sånn som vi vil at det skal se ut, det er gå gjennom sjekkpunktene. Er trådspenningen satt riktig? Er stinglengden satt riktig? Er differensialen satt riktig? Er kniven justert riktig? Og er rullesømspaken satt riktig? Og her kan jeg jo se med det samme. Nei, den står på rullesøm. Så hvis jeg nå skyver den tilbake, så får jeg ikke maskinens hjelp til å rulle sømmen. Så det er jo bakgrunnen for at jeg da får denne litt merkelige baksiden. Og hvis jeg nå prøver å sy sømmen en gang til, samtidig som jeg snur maskinen mot meg, så skal vi se hvordan det blir. Skjedde det noe annet? Da fikk jeg et veldig stort stykke hvor jeg fikk et hoppesting.
Og jeg kan også se på baksiden at det er en veldig løs trådspenning, så her er det noe som ikke fungerer i det hele tatt. Og jeg skal fortelle en hemmelighet. Jeg tredde ikke om maskinen etter at all den tråden lå her. Jeg bare tittet inni og tenkte, ja, det ser ok ut. Men jeg kan love at når jeg trer maskinen helt om fra starten nå, så vil sømmen legge seg helt pent. Jeg har nå testet at alle trådspenninger var riktig, at maskinen er tredd riktig, jeg har riktige nåler i, men stadig vekk så ser dere at jeg får noen hoppesting, og det eneste som er tilbake, som jeg ikke har forandret på, det er tråden som jeg har brukt. Og denne tråden, det er den som forårsaker hoppestingene. Og vi kan se når jeg har skiftet over til en annen tråd, så var det ingen problemer. Så hvis du har en tråd som gir deg problemer, så prøv å bytte den ut. Og det kan godt være den fungerer godt på et annet stoff senere, men nøyaktig på det ene type stoffet, så vil det ikke bli godt. Når det gjelder nåler, så er det det samme for overlockmaskinen som for symaskinen. Vi bruker den nålen som passer til det materialet vi skal sy i. Så syr du i noe tyll, så bruk gjerne en tynnere nål. Skal du sy i jeans, litt kraftigere, så bruk en nål som er beregnet til vevde stoffer. Skal du over i jersey og veldig elastiske stoffer, så skal du selvfølgelig bruke en jersey-nål eller en nål med litt avrundet spiss. Hvis du opplever problemer, så prøv å skifte nål, og tenk også på det samme at du har et større nåløye, så har maskinen bedre tid til å legge sømmen riktig. Webinaret har jo hett Når alt går galt i dag, og det har vel gått litt galt for oss. Vi fikk ikke helt fremprovosert alle feilene som vi trodde vi kunne. Men jeg håper at du har fått en god oversikt over hvordan du kan løse feilene. Og husk at 90% eller 95% av alle feil stammer fra nål og tråd.